Følg med. Tropp! Dere kommer til å kjenne på mestring. Hallo, Abu Mahel. Dere kommer til å merke at dere tåler mer enn dere trodde var mulig. Jeg sier alt, jeg sier alt! Dere kommer til å bli trøtte, slitne og sultne. Se her, ja. Så det bør være overkommelig. Ok! Halla. Full gass opp her nå! Det her min private stokk. Du ikke spør hva jeg tenkte å bruke den til. Ok. Det en jokestokk. Du kommer ikke til å angre.